Både leder i Smøla idrettslag, Stine Grindstein, og Smøla-ordfører Roger Osen var tidlig på plass for å varme opp til dagens store begivenhet på Smøla. I dag var det nemlig tid for den offisielle åpninga av 100-metersbana som ligger ved kunstgrassbana på Hopen, vendt mot Nyskolen. Dette skulle skje via et kappløp mellom ordføreren og lederen i idrettslaget. Et stort antall elever fra Smøla barne- og ungdomsskole samt ansatte ved administrasjonen på rådhuset var til stede for å heie frem sin favoritt. Da ønsker vi velkommen til årets store sportslige begivenhet på Smøla. Det er to store begivenheter. Det ene er at vi skal åpne en 100-metersbane på tartandekket. Og det andre er at ordføreren og lederen i Smøla idrettslag skal springe om kapp på den sommerbanen. En ting jeg kan love dere, i dag blir det satt banerekord på banen der. Det er dag vi starter, men vi håper at den ikke blir stående så lenge da. Det var knyttet stor spenning til hvem som ville løpe først over målstreken. Og både elever og ansatte var med på å lage god konkurransestemning. Så, en ganske spesiell opplevelse for meg. Det er kanskje det mest spesielle oppdraget jeg har hatt. Åpning av en 100-meter-bane. Ikke med soks og snor, men med løp. Og der var det da idrettslaget, Stine, som utførte oss. Utførte meg. Og det kunne jeg selvsagt ikke si nei til. Ja, det er sporty gjort. Jeg vet jo at du er en sporty type. Du er utrolig sprek. Du er med på Smøla karusell. Du var med på halvmaraton, så jeg var ganske sikker på at du kom til å stille opp. Men du ser da at de yngste er yngst, og de er heldigst. Og ja, tror du vi har en riktig vinner i dag da. Lederen i Smøla IL håper nå at dette kan bidra til økt interesse rundt friidretten på Smøla. Jeg vil jo håpe og tro at en løpebane kan være med å dra i gang et friidrettsmiljø. Som sagt så har jo vi startet opp med all idrett fra 7. til 10. klasse på Smøla. Så det er jo et tilbud som både går fint an å kombinere med fotball, og et tilbud til dem som ikke er så glad i fotball. Og da kan jo løping være en del ut av det, både løpebane og hoppegrop. For det er artig å sprenge, enten det er kort eller langt. Så det er, og hvis vi klarer å få opp et friidrettsmiljø, så vil det jo være en berikelse til barn og unge på Smøla, som jeg ser det.